Da burde du faen meg utrette et eller annet, da. Det er jo planen, da. Det er mye, ass! Nå skjønte jeg. Vi er alle vanedyr. Men hvor kommer egentlig vanene fra? Og ikke minst, hva kan vi gjøre for å endre dårlige vaner? I denne serien så skal jeg, sammen med Gudbrandsdal Energi, dykke ned i fenomenet vaner. Ikke bare for å se på hvordan vi nordmenn kan spare strøm, men også for å endre uvaner ved å lære mer om hvordan hjernen vår faktisk fungerer. Sammen skal vi finne ut hvor mye kraft som ligger i små begynnelser. Jeg heter Jakob Segay, er 38, er student for tiden. Mitt navn er Klesjerik Ribbe, jeg er 35 år gammel fra Oslo som han her. Jobber for tiden som fortoller, og er da podcaster, som da også Jakob glemte å si da, fra guttegarderoben. Måtte spare noe til deg, kompis. Ja, det, ja. Jeg er spent, har store forventninger til at han faktisk klarer å gi oss noe verktøy da, til å... Ja, du tror det? Ja, jeg tror det. For bare så. Skru fast et par... De løse skruene. De løse skruene, helt riktig. Hallo. Hallo, hallo. Hei, Ole Petter. Kelle. Hyggelig, Ole Petter. Ja, hyggelig. Ja, velkommen, Jakob og Kelechi. Takk skal du ha. Vi er jo her for å snakke om vaner og uvaner. Har dere noen uvaner dere virkelig ønsker å bli kvitt? Ja, det tror jeg vi alle har. For min egen del så vil det kanskje være unødig mye bruk, vil jeg si, av bil. Jeg er også fæl på å sette på oppvaskmaskinen når den ikke er helt full. Jeg har jo ekstremt forbruk av klesvask, da. Unødvendig. Ja. Så det blir jo det at man vasker opp mye mer enn det man trenger. Det blir veldig mye mobilbruk, og prøver å liksom forsvare det med at ja, men det er fordi at jeg må A, B og C. Har du noe bevisst forhold til det? Hvor mye du bruker selv? Man prøver jo å se litt på den der insighten man har på telefonen sin. Den irriterende appen på telefonen. Veldig irriterende appen. Men har du telefonen nå, eller? Nei, den er ikke her. Nei. Gå hen telefonen. Gå hen telefonen. Så hvilken sum er det vi er på nå? Bare så vi har en sånn baseline før vi starter. Denne uka her så har jeg hittil, for denne uka her så har jeg 9 timer. Så det er i snitt 4 timer og 32 minutter per dag? Ja. Og da er målet ditt å kutte med 30%? 30%. Ja. Av de tingene som skjermen stjeler tid fra, hva er det som er viktigst for deg? Kanskje det å være mer til stede i det reelle liv, i den forstand å kanskje være litt mer sosial, kan også gå kanskje utover litt tid med sønnen min. Mm. Hvis du blir 80 år, så har du brukt 11 år av livet ditt på telefon. Da burde du faen meg utrette et eller annet, da. Det er jo planen, da. Det er mye, ass! Det er planen, ja. Da har vi to ting der, da. Ja. Har du noen flere, nå nevnte du dette med elbil, at du kjører ofte. Ja. Jeg tenkte jeg skulle spørre deg, har du noe bevisst forhold til det? Teknisk sett så tar det meg lengre tid å kjøre til butikken, enn det faktisk gjør å gå til butikken. Det er sånn unødig latskap, som jeg kaller det da, egentlig. Så da sitter vi egentlig igjen med at, Jakob, du har da bilkjøringen din med elbilen. Ja. Ja. Mm. Og så har du disse halvtomme, eller halvfulle oppvaskemaskinene som går. Ja. Kelechi, du har da skjerm. Og vasketøy. Vasketøy. Ja. Jeg tenkte kanskje vi kunne starte med deg, Jakob. Ja. Fordi at du ønsker å kjøre mindre bil. Det gjør jeg. Og så ønsker du å bevege deg litt mer. Ja. Og det kan jo ses litt i sammenheng. Det tror jeg på, ja. Ja. Henger litt sammen. Nå skjer det ting her. Nå skjer det ting her. For jeg er veldig fan av det begrepet som heter sniktrening. En måte å unngå litt elbilkjøring på, det er å bevege deg. Når det er mulig, så klart. Ja. Men hvis de gjennomsnittlige turene dine er 6-7 minutter, og du bruker lengre tid på å kjøre bil enn å gå? Ja, så er det mulig. Så er det absolutt mulig. Tror du det kunne funke? Ja, det tror jeg. Og så er det jo noen bonus også, fordi du sparer strøm. Det gjør jeg. Selvfølgelig gjør du det. Du lader ikke bilen så ofte. Det er riktig. Og så er det bra for klima. Hvor langt unna er butikken din? I gåavstand, så vil jeg si... Steinkast? Ja. Altså, det er kanskje 3-4 minutter. Toppen 4 minutter for meg å gå til butikken. Ok. Ja. Ja. Kan målet ditt være å hver eneste dag at du kutter ut én unødvendig tur? Absolutt. Ja? Absolutt. Jeg går til garasjen, som tar meg 2 minutter. Da er jeg allerede halvveis til butikken. Så ja, jeg skal fint klare det, faktisk. Klesje? Så er det meg, da? Ja. Jeg er spent. Skjerm? Skjerm, ja. Ja. Jeg tenkte jeg skulle si en ting om akkurat det med skjerm, fordi så vaner eller uvaner, da, de er ganske inngrodde. Mm. Men så er det jo noen uvaner som også har en tilleggskomponent, da, og det er en sånn kjemisk avhengighet. Ikke sant? Det handler om rusmidler, for eksempel, så vet vi jo det. Alkohol og tobakk og ulovlige stoffer, de følger til en veldig stor utskillelse av dopamin oppe i belønningssenteret vårt i hjernen. Og belønningssenteret, det sitter sånn cirka midt inne her.
Og så viser det seg at det å bruke skjerm, og spesielt å bruke sosiale medier, det fører til en frigjøring av dopamin. Og hvorfor gjør du det? På samme nivå som ved rusmidler. Ja. Jeg har noen helt konkrete tips til deg, til noen sånne verktøy, som egentlig ganske enkle, men som har vist seg å være ganske effektive når man skal kutte ned på skjermtid. Ja, det ene det å lage litt restriksjoner for seg selv. Ja. Altså at du lager kanskje et tidsperiode av døgnet hvor, som ingen mobiltid. Og hvis man skal få til det, så det viktig at mobilen din fysisk langt vekt. Ja. Og så det et annet element, og det denne belønningen du får da. Den veldig avhengig av lyder og farger og alt mulig sånt. Og så det et par triks man kan gjøre som egentlig ganske enkle. Det ene å gjøre alle ikonene grå. Altså telefonen vår jo en regnbue av farger, ja. Og alle disse fargene de ikke valgt tilfeldig. Og det andre, det å ta de appene du bruker mest, eller plattformene som du har lyst til å bruke litt mindre, flytte langt vekk. Og så høyre ja, ja. Sveip, og så putte i en mappe. Da hjernen din så lat, og den kommer ikke til å gidde. Da har dere fått hver deres hjemmelekse. Ja. Du, Jakob, du skal kjøre mindre elbil. Yes. Du skal kutte ut disse unødvendige turene. Være med bevegelse. Kanskje så mye som en om dagen. Ja. Så skal du ha en gul post-it-lapp, hvor det står «Jeg skal kjøre mindre bil». Ja. Jeg har større grad, eller større sannsynlighetsgrad for å klare meg enn Kelechi. Jeg kjenner meg. Jeg vet hvor vi er på den telefonen. Ja, så du skal jo da kutte ned fra 4 timer og 32 minutter. Kutte med 30%. Ha en gul post-it-lapp på telefonen din, hvor du sier «Jeg skal bruke mindre skjerm». Ja. Så skal du skrive ned hva du ønsker å bruke mer tid på. Nå vet jo dere, gutter, at jeg jo ikke noe strømekspert. Men det jeg vet i hvert fall at det å spare strøm på mobilen, være mindre på skjerm, det ser du ikke så godt på strømregningen din. Da har det mye større effekt å være litt mer effektiv når du bruker vaskemaskinen. For eksempel å la den være full. Ja. Og der du faktisk litt penger å spare. For jeg kan jo også sette på den der oppvaskmaskinen når den full, og ikke når det tre kasser olje. Så forbedringspotensialet har vi alle. Og på tide å ta tak i ting også. Ja, og så jo dette en start. Ja. Og det gjerne små ting. Hvis du gjør mange nok små ting, så blir det noe stort etter hvert. Da vil jeg ønske dere lykke til, gutter. Jeg gleder meg skikkelig til å se resultatet. Det gjør vi også. Tusen takk. Takk. Ja, i dag har det vært spennende. Det. Jeg fikk lære litt nye ting om meg selv, tror jeg. Så var jeg sliten med. Ja. Så de vanene, det... Hodet først. De vanene. Tror du den som får det til best blir kanskje Kelle? Jeg tror at liksom den cocky stemningen som kom inn her var litt annerledes. Jeg håper jo på at begge to får til det vi begge har lyst til. Ja. Og at vi ser de uvanene blir til gode vaner. Jeg håper det i hvert fall. Men jeg prøver også å være realistisk. Så... det er viktig å være ærlig. Jeg prøver å være litt ordentlig selv. Ja, du er ordentlig greit nok, men du er optimist, jeg er pessimist. Er så jeg vil heller bli positivt overrasket. For å si sånn, over både meg selv og deg, ikke minst. Greit. Men det denne skjermtiden som har vært en stor utfordring. Det har vært et ork, men starten på noe godt.